snart. Hvor tid tror du dette er da? Nei, det tar vel en par dager, tenker jeg. Par dager, ja. Sånn trent. Ja, ja. Lykke til da. Jo, takk for det. Ha da. Ja, så. Jobber fortsatt? Ja. Jeg er nok ferdig i morgen, tror jeg. Ja. Ha det. Jeg jobbet med den drit... Hei, hva f... Det her er bilen min! Du har jo fortsatt bilen din, da.